Andreplassen, det ble dessverre deg. Kjersti, hva tenker du? Jeg jo kjempefornøyd, for jeg gikk jo inn med veldig, veldig short stack I dag når vi startet. Så å spinne den opp til andreplass må jeg jo si meg veldig fornøyd med. Og så det jo selvfølgelig surt å se konge 10 slår konge dame, men sånn det I poker. Og Drea en veldig, veldig fortjent vinner. Jeg veldig, veldig glad for at Drea vant. Hun fikk jo andreplass sist hun spilte ladies. Så nå var det hennes tur til å ta førsteplassen. Ta meg litt med gjennom første dagen og hvordan det har vært når du satt deg ned og begynte å spille ladies. Veldig hyggelig som alltid. Og jeg må bare takke Frode og alle som arrangerer NM, fordi det har vært en fantastisk fin turnering. Veldig god struktur, og det har vært veldig hyggelig fra start til slutt. Møtt mange nye fjes, fått noen nye venner rundt filten, og ja. Hvordan synes du damene har tatt seg opp I pokeren de siste årene? Det er som to vidt forskjellige verdener fra da jeg kom inn og til nå. Og du må ikke spørre om sånt, jeg burde grine. Vaka shippy på I main event. Trenger ikke å si noe mer. Det sant. Og med det så gratulerer vi selvfølgelig Drea med seier I ladies event. Og Kjersti med en kruttsolid andreplass. Takk.